Lake. Woo! Up! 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 Kresovi to nema? Ha? Kresovi to nema? Kámo jim, na to jsi kresovi dala. Ha? Co gera na cenu? Ja, det er en tjene hastig. Ja, kjellig. Og hun er det fleik, ja. Det er en kjøtt. Så er det hans? Mhm. Nei, det er vel ikke hans nok fra å komme fra fleik. Kjøtt til det ser jeg. Så er det hans. Hva er det? Lennox. Lennox. Og Lenny sammen med. Lenny, Lenny. Lennox. Hvor er det her? Hvor er det andre her? Ah, ik snap het, hè. Zat je alleen niet.